Nå skal vi snakke om litt forskjellige taubremser og sikringsmidler når du skal ut og klatre. I tillegg til sele og tau, så er taubrems det første du er nødt til å skaffe deg. Veldig mange kjenner jo disse klassiske rappellåterne. Den er litt spesiell, akkurat den jeg har her, men de ser ofte sånn ut som det. Ofte er de også litt større. Dette er den klassiske typen man bruker til å rappellere. Ikke særlig mye brukt lenger nå. Noen bruker de også til å sikre. Anbefales ikke. Gir veldig mye krøll på tauet. Hvis jeg er ute og reiser i Sør-Europa, så ser jeg spesielt noen fra Sentral-Europa. Jeg er veldig glad i å bruke denne når de er ute på ferier. Og så er det jo den klassiske ATC-bremsen. Denne med to spor, det man kaller for bremsetenner, som også vil gi litt ekstra friksjon mot tauet. Grunnen til at man har to spor er at man rett og slett kan sikre to tau samtidig. Være seg tvillingtau eller halvtau. Det som er veldig, veldig viktig å passe på med alle disse bremsene, uansett hva du velger, sørg for å ha en som passer til det tauet du skal klatre med. Hvis du har en taubrems og skal ut og klatre med en kompis, og han har et helt nytt klatretau, dobbeltsjekk, vær helt sikker. Ikke begynn å pushe de grensene der. Er du helt i ytterkant av hva bremsen kan tåle, vurder å kjøpe en ny brems. Det er ikke store investeringer å ha en brems som passer godt. Helt perfekt til tauet. Og bruk litt tid, lån litt, prøv litt forskjellige, så finner du en som passer deg veldig, veldig bra. Jeg personlig er veldig, veldig fornøyd med denne. Jeg har brukt veldig mye forskjellige bremser. Jeg vet ikke helt hvorfor, men denne synes jeg har en veldig god brems. Akkurat passe så mye som jeg vil ha det. Den er veldig lett, som jeg synes er ordentlig. Jeg liker også muligheten med guide-funksjon, som man kjenner igjen. Her har man muligheten til å henge selve bremsen i veggen, rett og slett. I stedet for å ha den på seg, hvis jeg skal sikre en opp til meg, for eksempel, hvis vi klatrer flere taulengder. Her er også god mulighet for å ha to tau, hvis man ønsker det. Mammut Smart 2.0, også en veldig, veldig populær brems. Her ser vi også, det er merket diameter på tauet, 8,7 til 10,5. Det er tykkelse på tauet. Her har man muligheten kun for å sikre ett tau av gangen. Dette er en såkalt autobrems som vil låse seg automatisk når noen faller, men skal likevel alltid brukes som en tradisjonell ATC, alltid et hånd på tauet. Her ser du også veldig vanlig på mange taubremser. Det er også tegnet inn. Her skal klatrerens tau gå ut. Her skal bremsetauet komme ned. Dette vil jo selvfølgelig slites bort etter hvert, så dette må du lære deg, dette må du kunne. Også en veldig, veldig populær og god brems. Apropos populær brems, de fleste har hørt om en Grigri. Den har jo rukket å komme i flere generasjoner etter hvert. Kommer også i litt forskjellige farger. Her er det anbefalt å bruke karabiner som er retningsstabile. Altså en karabin hvor denne låses inn i sentralløkka på selen din. Og selve Grigrien låses inn i det store rommet på karabinen. Måten disse fungerer på er bremsetauet kommer ut gjennom her. Det går inn i bremsen, og klatretauet kommer ut her. Her er de også påpasselige med å si at husk å lese instruksjonsbok, for dette her er litt mer håndverk. Her må du vite hva du gjør, og du må være helt sikker på å gjøre det riktig. Her er det også anbefalinger på tau. Igjen, ikke push disse grensene her, det er det absolutt ikke verdt. Har du et tau som er tynnere enn 8,9, finn deg en annen brems, en som passer bedre til din tykkelse. Denne for eksempel, ned til 8,7. Du åpner den opp, trer tauet innpå, låser, fester karabinen i seg selv, og innpå. Selvfølgelig låser alltid igjen. Enten det er skru, eller dobbelt, eller twist, eller hvordan det er. Litt av greia med disse bremsene her. Her har man jo en egen bremsespak, som man rett og slett bruker for å åpne opp og slippe ut tau. Tanken med disse bremsene er jo rett og slett at den låser. I det noen faller, så vil den låse seg automatisk. Det betyr ikke at du skal stå med hendene i lomma, men det gir en liten ekstra sikkerhet at den rett og slett låser automatisk. Se for deg som et bilbelte. Du kan dra det sakte ut, men i det du rykker, så skal den låse automatisk. Ingen taubremser er idiotsikre, så det krever allikevel litt menneskelig kontroll også.
Samme er det med denne fra Camp, en Matic, også kjempepopulær. Her er det viktig å prøve seg litt fram. Finne på en måte den bremsen som passer deg og ditt bruk. Du får bremser fra ned i en 100-lapp til godt over 1000 kroner. Vekta øker jo deretter. Så husk på å finne en som passer ditt nivå. Ha heller to stykker. En annen populær ting med disse ATC-ene er jo selvfølgelig også at mange bruker de til å nødrappellere med, da. Selv om ikke det er en nødvendigvis en rappell device, er det mange som jo bruker de til å rappellere på doble tau. Da håper jeg du ble litt klokere i valg av taubrems. Så lykke til! Hvis du likte denne videoen, gi den gjerne en tommel opp. Og hvis du vil se flere tips og råd om friluftsliv, så abonnerer du på kanalen vår.